doktorplasa her? Du, jeg bare lurte på om du har noe smertestillende eller Ritalin eller noe. Har du en neuropsykiatrisk tilstand, a.k.a. ADHD? Nei, jeg vil bare bli feil som faen. Ja, nei, det kan vi ordne. Ei, doktorplasa, hva på mine? Tror jeg kan ikke se ting på oss. Ei, doktorplasa, har du? Om du vil eller lar, ikke alltid normalt. Ei, doktor Plaza, alltid på sak. En resett er rigget og hos ei mas. Doktoren sa den pille i hånden, så jeg måtte pulle opp for noe livredning. Er ikke så god, men jeg kjenner til noen overtrend. Pust dyp ut, så popper du en pille til. Ei, doktor Plaza, jeg vil tygge piller. Jeg vil knaske dem som Vasa. Ja da, tekstet meg og standard, svaret mitt er hada. Ja da, bygget puller opp, tar den kaka. Den er dekorert. Den er dekorert. Ei, doktor Plaza. Ei, doktor Plaza, ja. Alle gutta turer på en annen ting. Ja, to tracks, og jeg kan ikke følge gangen min. Ei, bitch boy, jeg er ikke kvaren din. Følte meg litt trist, så jeg sa til. Doktor Plaza, jeg trenger resepter. Takke nei for svar, ja, jeg nekter. Dine nios er defekte. Doktor Plaza, kroppen vekter. Ei, doktor Plaza, tenk på alle gangene og grammene vi kasta. Eller alle sangene vi kunne ha blitt falska. Hiver i meg Ritalin og vitamins og pasta. Kjære speil på veggen der, hvem her har du sandklær? Lille persille, du ville stå still, men Loki, jeg spiller det spill i blinde. Trenger ikke respekt, jeg trenger resett. Jeg sverger, jeg bare faller av. Ei, doktor Plaza. Ei, paus. Ei, doktor Plaza, hva er det? Har du en pille? Det blir aldri stille om.